Men hvis den er veldig tung, så kan du dele den i to, og så du ser at det står en tom kasse. Nå er vi altså på loftet til Ketil Bjørnstad. Og dette her tror jeg er den siste kassa som skal ned. Nei, det bør jo kunne gå det. Her intervjuer Trygve Hegnar. Hegnar som aldri før. Det var et sånt spennende kulturtidsskrift, egentlig. Vi var jo her i fjor høst og hentet 50 kasser eller noe sånt. Da. Og nå er det altså enda mer her. Ja, dette her er jo på en måte alt det mislykkede. Hva er det oppi her, altså? Det er ikke jeg sikker på. Dette her er veldig gamle ting. Hva står der, da? Gamle versjoner av privatskolen, er det typisk. Det er altså et teaterstykke, antagelig fra 80-tallet. Man vet jo ikke selv hvor interessant man kommer til å bli i ettertiden, men at det er et forsøk på i hvert fall å ta vare på også det som gikk gærent, og det er for eksempel masse film og teater. Noe kom veldig langt. Edvard Munch-filmen med Maria Wazinski var helt på kanten til å bli realisert. Her er det ting, vet du. Skal vi se. Grieg, ja. Gemoblad, det er Grieg-manuskriptet, blant annet. Så er dette Treholt brev. Det er brev fra Arne. Jeg snakket med ham senest i går. Jeg tror det er et 6-episoders manus, fordi Per Olof Enquist var veldig interessert i å lage en dokumentarserie om Arne Treholt og hele saken. Her ligger jo, vil jeg da også tro, filmmanuset om Ole Bull som Liv Ullmann virkelig hadde håpet å realisere, og med hjelp fra meg som skrev ut manuset. Dere får også faktisk noe som det er litt gøy. Altså, noen sånne små bøker. Det kan være den under der igjen. Her er det små bøker. Ta dem opp, det er sånne litt lekkere fra Venezia, fra en sånn papirbutikk. Mye av det er veldig blankt, og så står det plutselig noe. Det kan faktisk være noe dagbok også. Kjempespennende. Så mange det var. Plutselig så er det et romanutkast eller noe sånt. Ja. Jeg har selv hatt så enorm glede av Nasjonalbiblioteket for å få lov å se inn i det uferdige. Nei, at man får hele byggverket til noe som enten da blir noe av, eller som ikke blir noe av.